sendt Rita Radio. Lyden som vekker din sjel. Den katolske kirkes katekisme, uke 14, paragraf 228-237. Kort sagt, hør Israel, Herren er vår Gud, Herren er én. Det høyeste vesen må av nødvendighet være enestående, det vil si uten sin like. Dersom Gud ikke er én, er han ikke Gud. Troen på Gud fører til at vi vender oss til ham alene, fordi han er vårt opphav og vårt mål. Intet gode er bedre enn ham, intet å foretrekke fremfor ham. Selv om Gud åpenbarer seg, forblir han et ugjennomtrengelig mysterium. Forstod du ham, ville han ikke være Gud. Den Gud vi tror på, har åpenbart seg som den som er. Han har gitt til kjenne at han er langmodig og rik på miskunn. Selve hans vesen er sannhet og kjærlighet. Andre avsnitt, Faderen. I Faderens og Sønnens og Den hellige ånds navn. Kristne døpes i Faderens og Sønnens og Den hellige ånds navn. Før dette svares det tre ganger «Jeg tror» på spørsmålet om de bekjenner troen på Faderen og Sønnen og Den hellige ånd. Kristentroen hviler på treenigheten. Kristne døpes i Faderens og Sønnens og Den hellige ånds navn, entall, og ikke i hver enkelt persons navn, for det finnes bare én Gud, Faderen og Sønnen og Hellige ånd, den aller helligste treenighet. Den aller helligste treenighets mysterium er midtpunktet i kristen tro og kristent liv. Dette er selve mysteriet i Gud. Dette er kilden til alle de andre troens mysterier. Det er lyset som opplyser dem alle. Dette er den mest grunnleggende lære av alle i trossannhetenes hierarki. Hele frelseshistorien er ikke annet enn historien om at hvilke veier og ved hvilke midler den ene og sanne Gud, Fader, Sønn og Hellige Ånd, åpenbarer seg, forsoner og forener med seg de mennesker som vender seg bort fra synden. I dette avsnittet skal det kort forklares på hvilken måte den hellige treenighets mysterium blir åpenbart, hvordan kirken har uttrykt sin lære om dette mysteriet, og til slutt hvordan Gud Fader iverksetter sin frie beslutningsråd om skapelse, forløsning og helliggjørelse ved å sende Sønnen og Den hellige ånd. Kirkefedrene skjelnet mellom teologia og oikonomia. Det første betegner den treenige Guds indre liv, det andre alle de Guds verker som han åpenbarer og meddeler sitt eget liv. Oikonomia åpenbarer for oss teologia, men samtidig kaster teologia lys over hele oikonomia. Guds verker åpenbarer ham slik han er i seg selv, men samtidig kaster hans indre livs mysterium lys over alle Guds verker. Her finnes det en viss analogi til forholdet mellom mennesker. En person avslører seg ved den måten vedkommende handler på, og jo bedre vi kjenner noen, jo bedre forstår vi hans eller hennes handlemåte. Treenigheten er i streng forstand et trosmysterium, det vil si et av de mysterier som er skjult i Gud
og som ikke kan kjennes dersom de ikke blir åpenbart ovenfra. Nå har Gud etterlatt spor etter sin treenighetsvesen, både i skaperverket og i åpenbaringen i Det gamle testamentet. Men hans vesens indre som hellig treenighet er et mysterium som er utilgjengelig for fornuften alene, ja, også for Israels tro før sønnen ble menneske og ånden ble sendt.